Vi är klara för den aller första Rocket League-kampen i slutspelet I Telenor-ligan säsong nummer 3. Ja, det är sånt ta och följa på stämningen akkurat här. Jag är lite nervös själv. Ja, det er Mats med en midt I krysset 2-0 efter inte engang 2 minuter. Men nu har Team Bjønsk kniven på strupen. Al Dente, han är också nära. Han ska gå in. Han är så nära att han träffar. Så det är här det är tydligt. Lyfter nu alla spelarna bara lägger den I mål. Nu har ju faktiskt Team Bjønsk verkligen vaknat här och den går in. Fra Mats. Det Mats som skårer 2-0 och då är det bara att gratulera. Razzle Dazzle med en plats I finalen. Det jo Nordavind, det de regjerende til Nordliga-mesterne fra I fjor, og I hele fjordsesongen så var de jo så suverene. Og Jay Voss med et nydelig skudd I lengste hjørnet der. Med skudd, og den går faktisk inn. Den går faktisk inn. Og her blir det vel skåring! Og for en nydelig save! Henrik Adam, han skårer. For en nydelig fake av Jay Voss. Må dere våkne Bamle, ellers så dere ute. Og der vel punktummet. Gi applaus til Nordavind. De skal spille finale. Da det klart for finale. Og skulle Nordavind vinne, så det de første som vinner Telenor-ligaen 2 år på rad. Her det åpen mål, og det rett I krysset. Det reggende av han sender Nordavind opp I en 3-1-ledelse. Du kan vel trygt si at nå klokka 0. Da kan ikke Razzle score flere mål, men det kan reggende av. Jables. Jeg ser på driblingen. Han leker seg. Det blir mål. Det nydelig av Pokkas. Tør å gå opp over banen. Tar ut målvakta. Og Pokkas med inn. Tidlig oppe. Han. Ser det lang vei at det kommer en passning inn I midten. Da de litt tilbake igjen på riktig spor. Ja, den suser rett I krøsset fra Vesage. Ja, den går faktisk inn også nydelig gjort av Etrex. Jeg tror vi kan få en overtime her, og den kommer til å bli meget interessant. Den høy, den skummel. Etrex blir bare stående, det nære på at den går inn. Men her Nordavind og sikrer! Og de to Telenor-ligamesterne! Det Nordavind! Andre året på rad!